Ja, Sverre, det gikk ikke helt veien dette her. Nei, jeg gjorde ikke det. Poker merkelig. Det spilles lenge, og så avgjøres alt på en flip, så det, sånn pokeren. Hvordan du fornøyd med egen innsats og eget spill? Hvordan var glien og uglien i dag? Jeg kjempefornøyd med eget spill i den turneringen. I dag jeg følte at jeg runnet litt dårlig mange spots før flippen. Men jeg synes jeg spilte bra, hadde en god bluff med aces, veldig fornøyd med den. Det en must bluff spot, så ja, jeg fornøyd, men variansen får man ikke gjort noe med. Det litt surt akkurat nå? Det klart det surt. Man nærme de store, store pengene, og selvfølgelig en NM-titel som betyr ekstremt mye for min del hvis jeg skulle klare det en dag. Men det jo flere muligheter. Du drar ikke hjem i dag. Nei, jeg skal spille alle titlevensene jeg kan, så det flere muligheter. Hva det neste på programmet? Nå det rett inn i fixlimiten, så kjører vi på derfra. Du får ha tusen takk og gratulerer med strålende innsats, og lykke til videre i NM, Sverre. Tusen takk, tusen takk. Ja, Øyvind Larsen i nok en semifinale i heads-up i Norgesmesterskapet. Dette her vi 14 år tilbake i tid. Ja, tydeligvis, og gamle triks funker ennå. Fortell litt om matchen. Jevn match, ganske rolig spillestil av begge to, ikke så mye, jeg vil si han var litt mer aggressiv enn meg, og så mulig han hadde bedre kort først i starten, så fikk jeg bedre kort på slutten når det litt større blinde, og jeg vil si, matchen blir avgjort på en flip da, pocket 8 mot S-konge, all in for flop for 85% av alle chipsen, så... Men det kjenner vi litt på følelsene. 2009, 2011, 2023 nok et Øyvind Larsen år? Jeg håper jo det, selvfølgelig. Jeg har jo trua. Så, men hver match jo veldig vanskelig, og det jo ingen lette motstandere nå kan man igjen få. Men ja, jeg håper det blir ny titel. Ja, nå i hvert fall muligheten der. Du i semifinalen. Det blir, har du fått med deg hvem som motstanderen nå? Nei, det vet jeg faktisk ikke. Det skal vi finne ut av veldig, veldig kjapt. Men uansett, gratulerer. Hva skjer nå? Det noen dager til semifinalen. Ja, nei, nå blir det å spille de andre eventsene. Så det Late Reggae Fixed, og så det 8 Game, og PLO, og Main. Jeg skal spille alt det før semien. Ja. Så vi regner med at vi kommer til å se deg mye fremover, det du sier? Ja, det må vi satse på. Så langt, Bratislava, har du levd opp til forventningene? Ja, liker det veldig godt her. Flott, fin kasino. Vært bra mat, vært greit, vært flott her. Og selvfølgelig når man glir bra i heads-up-eventen, som favoritt-eventen, så det jo ingenting som bedre enn det. Nei, vi kan bare si lykke til videre, Øyvind. Det en glede å ha deg tilbake i mixen for nok en titel i heads-up. Vi ses rundt. Gjør det. Takk skal du ha.